Hei, da endelig vinter har kommet til Oslo, og vi er nå i Oslo sentrum. Vi skal sjekke en fasade, om det kommer noen istapper, og eventuelt om det er noen fare. Så bare bli med på den nyeste Mercedes Sprinter, og vi sjekker hvordan ser det ut der oppe. Da vi er 16 meter over bakken, du kan lese det på en liten skjerm her. Når jeg ser på takrene, så de ser veldig fint ut. Egentlig kunne jeg byttet takrene ikke så lenge siden. Det er en del snø på taket, men det er ikke noen fare her for så langt for istapper. Så jeg håper at alt vil smelte og gå direkte til takrene, så ingen overhenger eller sånt med snø. Vi også sjekker den andre siden. Den andre siden av taket ser også veldig fint ut. Det er ganske fin utsikt mot Oslo. Så det er ikke noen ting å gjøre for oss her. Så vi kan bare si til kunden at alt er i orden. Så kunden kan sove godt. Så hvis du har behov for noen sjekk av din takrenner, eventuelt fra fjerning av istapper, så det er bare å ta kontakt med oss. Vi gjerne hjelper deg så fort vi kan, så godt vi kan.